Hei igjen, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag så skal vi sende DMs til ulike norske merkevarer og se om de svarer. Jeg skal blant annet sende melding til Mac'eren, Burger King, Red Bull, altså masse store norske merker. Og jeg håper de svarer. Før vi fyrer i gang så må du selvfølgelig trykke på subscribe-knappen og smelte til bjella ved siden av, for da får du varsel hver gang jeg legger ut en ny video. Og ettersom jeg driter meg litt ut, så er det jo fint med en liten tommel opp. På gata etter fest. Jeg har aldri crushet på venninna sin bror. Og jeg har aldri grinig på do. Hvor Martha? Jenta mi, ikke gråt. Hvor Martha? Ok, vi starter med McDonald's Norge. Jeg tenker det er gøy at jeg kødder med at jeg har tettet den ene doen deres. Sorry, men doen i andre etasjen på min morstua er tett. Neste ut er SAS, og jeg skal spørre de om de også synes flyene til Norwegian ser litt ut som tamponger. Fordi, helt ærlig, de gjør det. Jeg skal sende melding til TV2 Hjelper deg, og jeg skal bare skrive hjelp. Hjelp! Ordtaket til Red Bull er selvfølgelig Red Bull gir deg vinger! Så derfor skal jeg skrive at jeg fant en flue uten vinger, og helte derfor da Red Bull på den. Og at den drukna. Til Fanta Norge så skriver jeg jeg har mistet storesøstra mi. Bare glem det. Fanta! Å, herregud! Til Burger King så skriver jeg fuck, marry, kill, McDonald's, Subway og Peppis Pizza. Jeg kjører en fuck, marry, kill til Rema 1000 også. Kiwi, Coop og Meny. Jeg ser litt for meg at Rema-ansatte er liksom folk som kan svare. Ok, jeg vil sende melding til Vips, og selvfølgelig er det bare én ting man kan sende. Jeg kan ikke vipse deg, love. Og så la jeg med mobilnummeret mitt sånn, just in case. Til Vy, altså de som kalte seg NSB før, så skriver vi på en skala fra 1 til 10, hvor 1 er ingenting og 10 er veldig mye. Hvor mye angrer dere på navnebytet? Jeg skal spørre VG-lista topp 20 om jeg kan opptre der i år med Marte Strikkelek. Altså, jeg hadde kost meg så mye. Jeg hadde kledd meg ut som Marte og slengt håndklå på hodet og til Ikea, så skriver jeg jeg kom til skade for å bruke et av toalettene deres på utstillingsavdelingen. Beklager. Det jeg faktisk hørt har skjedd, sånn på ekte, at folk bruker doene på Ikea, men de som er på utstillingsavdelingen, så de er ikke koblet til noen ting. Bitches come and go, bruh, but you know I stay. Nå som koronarestriksjonen er borte, så skal jeg sende melding til apoteket og spørre om de er litt nervøse for å gå konkurs nå som ingen skal kjøpe munnbind eller antibak lenger. Til det norske kongehuset. Gratis for kongen! Åh, jeg savner Tangerudbakken! Ok, dette er den jeg er mest fornøyd med. Til Kiwi, altså matbutikken, så sender jeg et bilde av en kiwi, men som er kuttet opp med liksom kniven ved siden av. Og så skriver jeg, se på dette som en advarsel. Men, så sender jeg en ny melding med en gang og bare skriver, oi, sorry, feil person. Kan jeg komme i fengsel for det her, liksom? Vygruppen svarte! Ok, dere, det har gått et par dager, og vi har fått svar. Vi starter nederst, og så jobber vi oss oppover, fordi jeg er spent på om noen av de i det hele tatt har sett meldingen, og kanskje bare valgt å ikke svare. McDonald's, ikke sett. SAS, ikke sett. TV2 hjelper deg, de har ikke lyst til å hjelpe meg. Red Bull, svarte ikke. Fanta har ikke sett den engang. VG-lista, de har ikke svart, og det synes jeg er litt dårlig gjort, fordi jeg tror jeg hadde naila den opptreden der, med Marte Strikkelek og alle bare 1, 2, 3, pek! Det hadde vært koselig! Ikea, ikke svart. Apoteket, ikke svart. Gratis Kong Håkon? Ikke svart. Kiwi har ikke svart engang, og det er jeg skikkelig skuffet over, fordi det bildet var morsomt. Men... Vips har svart! Jeg spurte jo om de kunne vipse, my love. Og de svarte, haha, send oss et vipskrav. Det funker. Funker, de var med på det. Jeg følte ikke jeg hadde noe å svare. Så det ble med det. Vygruppen, det var jo de første som svarte. De svarte jo den dagen jeg faktisk drev og sendte ut dette.
Jeg spurte jo de på en skala fra 1 til 10 hvor mye de angret på navnebyttet sitt, og de svarte ikke i det hele tatt, faktisk. Og da kjente jeg sånn inni meg at jeg fikk litt dårlig samvittighet, fordi kanskje det er slemt av meg å spørre om de liksom angrer på navnebyttet sitt. Og når de da sa ikke i det hele tatt, punktum, så fikk jeg dårlig samvittighet, og derfor svarte jeg ja, ja, det viktigste er jo at dere er fornøyde selv, og så smalte jeg på et hjerte. Der står det sett. Jeg elsker Rema 1000 etter det her. Jeg spurte fuck, marry, kill, Kiwi, Co på meny, og jeg fikk et langt svar. Hei Lars, kjenner vi er litt ambivalente til denne meldingen. Klarer ikke bestemme meg for om jeg er fornærmet eller takknemlig. Kan til dels minne om den gangen i 4. klasse når kjæresten min skrev i dagboka mi. Kjæreste, Mikael. Drømmekjæreste, Jonar. Bestekompisen min. Med vennlig hilsen, Mikael. Dette er Rema 1000 sin liksom offisielle Instagram-bruker, og det er så gøy. Ettersom han skrev at han var usikker på om han liksom var fornærmet eller takknemlig, så tenkte jeg, og ja, kanskje han trodde at det jeg sendte var mitt svar. Altså at jeg hadde fuck Kiwi, Mary Coop og killa meny. Og at han kanskje da var liksom fornærmet over at Rema ikke var med. Så derfor valgte jeg å skrive. Tanken var at du skulle svare på hvem av butikkene du ville fucked, married og killed. Men dette svaret var svaret jeg ikke visste jeg trengte. Det finnes nå 1001 gode grunner til å handle hos Rema. Grunn nummer 1001. Støtte Mikael. De har svart på den meldingen nå, og jeg har ikke lest det enda, så dette er første gangen jeg åpner meldingen. Hjerte, hjerte. Jeg skjønte hvor du ville, men samtidig så vil ikke jeg på NAV. Så jeg valgte en egen vri fremfor å snakke ned våre flotte konkurrenter. Ha en fin dag. Med vennlig hilsen, Mikael. Altså, kan noen finne ut hvem han Mikael fra Rema 1000 er? Fordi han fortjener litt kjærlighet, altså. Siste vi har fått svar fra er Burger King. Og de har sendt et bilde. Og dette kom i dag, det står liksom bare har sendt et bilde. Til Burger King så skrev jeg fuck, marry, kill, Mac'eren, Subway og Peppers Pizza. Og de har svart med et bilde til dette, synes jeg er veldig merkelig. Ok, er vi klare? 3, 2, 1. Det er veldig gøy. Det hadde vært gøy hvis de faktisk hadde svart. Jeg skjønner at de ikke kan det, men åh. Ok, men da fikk vi faktisk altså svar ifra noen. For meg er Rema 1000 den soleklare vinneren. Altså, det var on point. Hvis du likte denne videoen og vil at jeg skal fortsette med dette, så har jeg en idé til en serie at jeg skal fortsette med dette og sende DM til folk. Men at jeg gjør ulike grupper for hver video. Sånn som nå har jeg DM'a norske merkevarer. Så kan jeg ha en video hvor jeg DM'er norske YouTubere, norske influensere, sportsfolk liksom. Skal jeg gjøre det? Er det noe dere vil ha? Kommenter i så fall under, så skal jeg få til det, vet du. Tusen hjertelig takk for at du har sett på denne videoen. Hvis du ikke har subscribet enda, så gjør det, og smelt i bjella så får du varsel hver gang jeg legger ut en ny video. Jeg håper du koser deg like mye som jeg gjorde, og så snakkes vi i min neste video. Mwah!